Har du noen gang hatt følelsen av at ingen virkelig forstår deg? Ikke bare at folk misforstår det du sier, men at de misforstår hvem du er. At de ser deg hver dag, snakker med deg, kanskje til og med elsker deg, men likevel aldri ser den personen du faktisk er på innsiden. Hvis du har følt det slik, er du langt fra alene. Mange mennesker går gjennom livet med en merkelig følelse av å være fremmede i sin egen verden. De deltar i samtaler, smiler når det forventes, gjør det som er riktig, men innerst inne bærer de på en følelse av at noe mangler. Som om det finnes en usynlig vegg mellom dem og resten av menneskene. Det mest smertefulle er at denne følelsen ofte oppstår selv blant familie, venner eller mennesker man har kjent i årevis. Men hvorfor skjer dette? Hvorfor føler noen mennesker at de aldri blir forstått? Er det fordi de er dårlige til å uttrykke seg? Er det fordi de er annerledes? Eller finnes det en dypere forklaring? Det er her ting blir interessante. For det de fleste ikke forstår, er at følelsen av å ikke bli forstått ikke nødvendigvis er et tegn på svakhet. Noen ganger er det faktisk et tegn på at de ser verden på en måte som andre ikke gjør. Carl Jung observerte noe bemerkelsesverdig ved menneskets natur. Han mente at de fleste mennesker ikke ser verden slik den er. De ser verden slik de selv er. Tenk over et øyeblikk. Når noen dømmer deg, ser de ikke nødvendigvis deg. De ser deg gjennom sine egne erfaringer, sine egne frykter, sine egne sår og sine egne begrensninger. En person som er usikker, vil ofte tro at andre dømmer ham. En person som er manipulerende, vil ofte mistenke andre for å ha skjulte motiver. En person som er misunnelig, vil ofte tolke andres suksess som arroganse. Det betyr at når mennesker prøver å forstå deg, gjør de det gjennom et filter. Og dette filteret forvrenger virkeligheten. Kanskje har du opplevd dette selv. Du forsøker å være ærlig, men noen kaller deg kald. Du forsøker å være selvstendig, men noen kaller deg arrogant. Du forsøker å beskytte energien din, men noen sier at du er egoistisk. Det er ikke nødvendigvis fordi du gjør noe galt. Ofte handler det om at mennesker tolker deg ut fra sin egen psykologiske verden. Og her kommer den første store erkjennelsen. Mange mennesker kommer aldri til å forstå deg fullt ut, fordi de aldri har forstått seg selv. Dette kan høres brutalt ut, men se deg rundt. Hvor mange mennesker bruker egentlig tid på å forstå sine egne følelser? Hvor mange undersøker sine egne reaksjoner? Hvor mange stiller spørsmål ved sine egne overbevisninger? De fleste gjør ikke det. De lever på autopilot. De reagerer uten refleksjon. De følger mønstre de aldri har valgt bevisst. Og derfor er det nesten umulig for dem å forstå noen som tenker dypere enn de selv gjør. Men det finnes noe enda viktigere. Mange mennesker som føler seg misforstått, har en tendens til å tro at problemet ligger hos dem. De prøver å tilpasse seg. De prøver å forklare seg bedre. De prøver å bli mer likt. De prøver å skjule deler av sin personlighet for å passe inn. Men dette skaper et nytt problem. Jo mer du skjuler hvem du er, desto mindre blir sjansen for at noen faktisk kan forstå deg. For hvordan kan noen forstå den ekte personen hvis de bare møter masken? Jung kalte denne masken for persona. Persona er ansiktet vi viser verden. Den rollen vi spiller for å bli akseptert. For å unngå konflikter. For å passe inn. I begynnelsen virker dette som en god strategi. Men over tid kan det bli et fengsel. For hver gang du undertrykker dine ekte tanker, dine ekte ønsker eller din ekte natur, bygger du muren litt høyere. Til slutt står du bak en vegg som du selv har vært med på å bygge. Og så spør du deg selv hvorfor ingen forstår deg. Sannheten er at mange mennesker aldri møter den virkelige deg. De møter bare versjonen du tror de vil akseptere. Dette er en av de mest smertefulle paradoksene i livet. Mennesker lengter etter å bli forstått, men samtidig er de redde for å bli sett. De ønsker nærhet, men de skjuler sitt sanne jeg. De ønsker ekte forbindelser, men de viser verden en redigert versjon av seg selv. Og resultatet er ensomhet. Ikke nødvendigvis fysisk ensomhet, men en psykologisk ensomhet.
En følelse av at ingen virkelig kjenner deg. Nietzsche skrev en gang om hvordan mennesker ofte frykter sannheten mer enn de frykter løgnen. Og dette gjelder ikke bare samfunnet, det gjelder også individet. For sannheten om hvem du er kan være skremmende. Den kan utfordre forventningene til mennesker rundt deg. Den kan gjøre andre ukomfortable. Den kan til og med få enkelte til å trekke seg unna. Men det er her de fleste gjør en fatal feil. De tolker andres avstand som et tegn på at de bør bli mindre seg selv. Når sannheten ofte er det motsatte. Noen ganger er avstanden et tegn på at det endelig begynner å være autentisk. Og autentisitet har alltid en pris. Ikke alle vil like den. Ikke alle vil forstå den. Ikke alle vil bli værende når de møter den. Men de menneskene som blir igjen, vil kjenne den virkelige deg. Og det er langt mer verdifullt enn å bli akseptert av 100 mennesker som aldri har sett hvem du egentlig er. For få mennesker innser dette, men det finnes noe verre enn å være alene. Det er å være omgitt av mennesker som bare kjenner masken din. Og i neste del skal vi utforske en enda dypere sannhet. Hvorfor mennesker ofte angriper de ikke forstår, og hvordan dette kan avsløre mer om dem enn om deg. Hvorfor reagerer noen mennesker så sterkt på deg, selv når du ikke har gjort dem noe? Hvorfor virker det som om enkelte blir ukomfortable bare av at du er deg selv? Dette er et spørsmål mange bærer med seg i årevis uten å finne et tilfredsstillende svar. De antar at de må ha gjort noe galt. At de burde vært hyggeligere, mer tilgjengelige, mer sosiale, mer som alle andre. Men ofte ligger forklaringen et helt annet sted. Jung la merke til et fascinerende fenomen som han kalte projeksjon. Projeksjon oppstår når mennesker ser noe i andre som de ikke ønsker å se i seg selv. Det betyr at når noen reagerer sterkt på deg, handler reaksjonen ikke alltid om deg. Noen ganger handler den om noe de kjemper med på innsiden. Tenk på hvor ofte dette skjer. En person som mangler mot kan føle irritasjon over noen som tør å være seg selv. En person som lever et liv styrt av andres forventninger kan føle seg truet av noen som følger sin egen vei. En person som undertrykker sine egne drømmer kan føle motstand mot noen som våger å jage sine. Det er her ting blir interessante. For mange av konfliktene du opplever har svært lite med deg å gjøre. Du blir bare et speil. Og mennesker elsker speil så lenge de liker refleksjonen. Men når speilet avslører noe de prøver å skjule, oppstår ubehaget. Dette forklarer hvorfor autentiske mennesker ofte blir misforstått. Ikke fordi de er feil, men fordi deres eksistens utfordrer andres komfort. Schopenhauer observerte noe lignende. Han mente at mennesker sjelden vurderer andre objektivt. I stedet sammenligner de konstant. De måler, de vurderer, de plasserer mennesker i hierarkier, og når noen bryter forventningene deres, skaper det uro. Kanskje har du opplevd dette i vennskap. Da du var usikker, var alt enkelt. Da du tvilte på deg selv, virket alle komfortable rundt deg. Men så begynte du å vokse. Du begynte å sette grenser. Du begynte å si nei. Du begynte å prioritere deg selv. Og plutselig forandret dynamikken seg. Noen støttet deg, andre trakk seg unna. Noen kritiserte deg, andre begynte å behandle deg annerledes. På overflaten virker dette forvirrende, men psykologisk er det ganske logisk. For når du forandrer deg, tvinger du andre til å forholde seg til forandringen. Og ikke alle ønsker det. Mange mennesker foretrekker den versjonen av deg som var enklere å kontrollere. Den versjonen som alltid sa ja. Den versjonen som aldri utfordret noe. Den versjonen som aldri satte egne behov først. Men det finnes noe enda viktigere. Mange mennesker ønsker å bli forstått av alle. Og dette ønsket skaper enorm lidelse. For sannheten er at du aldri kommer til å bli forstått av alle. Ikke fordi det mangler verdi, men fordi mennesker lever i forskjellige mentale verdener. To personer kan oppleve nøyaktig samme hendelse og trekke helt forskjellige konklusjoner. To personer kan høre de samme ordene og gi dem ulik betydning. To personer kan se den samme personen og oppfatte ham på helt motsatte måter. Dette er menneskets natur. Marco Aurelius forsto dette for nesten 2000 år siden.
Han minnet seg selv på at man ikke kan kontrollere andres tanker. Man kan ikke kontrollere andres vurderinger. Man kan ikke kontrollere andres oppfatninger. Det eneste man virkelig kan kontrollere, er sin egen karakter. Likevel bruker mange mennesker hele livet på å forsøke å kontrollere hvordan de blir oppfattet. De analyserer hver samtale. De bekymrer seg for hva andre tenker. De prøver å forklare seg selv om og om igjen, som om den perfekte forklaringen en dag vil få alle til å forstå. Men det skjer sjelden. For problemet ligger ofte ikke i forklaringen. Problemet ligger i mottaken. Noen mennesker kan høre sannheten og likevel velge å misforstå den. Ikke fordi de er onde, men fordi sannheten utfordrer deres eksisterende verdensbilde. Og her gjør de fleste en fatal feil. De begynner å tvile på seg selv. De tenker, kanskje jeg er problemet? Kanskje jeg burde være annerledes? Kanskje jeg må endre hvem jeg er for å bli akseptert? Men dette er starten på en farlig vei. For når du bygger identiteten din på andres forståelse, mister du kontakten med deg selv. Du blir avhengig av bekreftelse, avhengig av aksept, avhengig av andres godkjenning. Og jo mer du søker den, desto vanskeligere blir det å finne indre fred. Nietzsche advarte mot dette. Han mente at den største tragedien ikke er å bli avvist av andre. Den største tragedien er å avvise seg selv for å bli akseptert. Tenk over det et øyeblikk. Hvor mange mennesker lever liv de egentlig ikke ønsker? Hvor mange skjuler sine ekte tanker? Hvor mange undertrykker sin personlighet for å passe inn? De blir kanskje akseptert, men de føler seg aldri virkelig sett, fordi den personen som blir akseptert ikke er den ekte personen. Det er bare en rolle, og ingen rolle kan fylle tomrommet etter et autentisk liv. Men det finnes en enda dypere grunn til at mange aldri føler seg forstått. En grunn som Jung mente var avgjørende for menneskelig vekst. For ofte er det ikke bare andre som ikke forstår deg. Noen ganger er det deler av deg selv som fortsatt er skjult for deg. Og når vi fortsetter, skal vi utforske hvordan dette skjulte området av sinnet kan være nøkkelen til å forstå hvorfor du føler deg annerledes enn de fleste rundt deg. Det finnes en grunn til at noen mennesker føler seg annerledes hele livet. En grunn som går langt dypere enn personlighet, interesser eller livserfaring. Carl Jung mente at hvert menneske bærer på en skjult side av seg selv. En del av psyken som sjelden blir sett, ikke bare av andre, men ofte heller ikke av personen selv. Han kalte denne delen for skyggen. Og det er her mange av svarene begynner. For kanskje har du brukt mange år på å prøve å forstå hvorfor du føler deg annerledes. Hvorfor du tenker annerledes. Hvorfor du reagerer annerledes. Hvorfor du aldri helt føler at du passer inn. Men hva om denne følelsen ikke er et problem som må løses? Hva om den er et signal? Et signal om at det finnes sider ved deg som ennå ikke har blitt fullt integrert. De fleste mennesker bruker enorme mengder energi på å bli likt. De lærer tidlig hvilke sider av seg selv som blir akseptert, og hvilke sider som blir avvist. Kanskje fikk de ros når de var stille. Kanskje ble de kritisert når de uttrykte sinne. Kanskje lærte de at det var tryggere å følge flokken enn å tenke selv. Gradvis begynner de å undertrykke deler av sin natur, ikke fordi disse delene er dårlige, men fordi de virker risikable, og jo lenger dette fortsetter, desto større blir avstanden mellom den personen de viser veien og den personen de egentlig er. Dette skaper en merkelig form for indre konflikt. På utsiden ser alt normalt ut, men på innsiden føles noe feil, som om en viktig del av livet mangler, som om man spiller en rolle man aldri valgte. Jung mente at mange av våre største lidelser oppstår nettopp her. Ikke fordi vi er ødelagte, men fordi vi er splittet. Vi lever bare med en del av oss selv. Resten forblir skjult i mørket. Og det mest fascinerende er at denne skjulte delen ofte inneholder våre største styrker. Mange mennesker skjuler sin intelligens for å unngå å virke arrogante. Andre skjuler sin ambisjon for å unngå kritikk. Noen skjuler sin følsomhet, andre skjuler sin styrke. Resultatet er det samme. De blir fremmede for seg selv. Og når du er fremmed for deg selv, hvordan kan du forvente at andre skal forstå deg? Dette er noe få mennesker innser. Mange bruker hele livet på å søke forståelse fra utsiden. Men de har aldri virkelig møtt seg selv på innsiden. De kjenner sine vaner, de kjenner sine roller, de kjenner sitt navn, men de kjenner ikke nødvendigvis sin egen natur. Derfor føles mange relasjoner overfladiske. Derfor føles mange samtaler tomme.
Derfor kan man sitte i et rom fullt av mennesker og likevel føle seg alene. For ekte forbindelse oppstår ikke når maske møter mask. Den oppstår når ekte mennesker møter hverandre, men dette krever mot, for autentisitet er risikabelt. Når du begynner å vise hvem du virkelig er, skjer det noe interessant. Noen mennesker kommer nærmere, andre forsvinner. Noen føler seg inspirert, andre føler seg truet. Noen forstår deg bedre enn noen gang før. Andre forstår deg mindre enn før. Dette er helt naturlig. For når du blir mer autentisk, slutter du å være alt for alle. Du blir mer spesifikk, mer ekte, mer synlig. Og synlighet er alltid forbundet med risiko. Nietzsche forstod dette svært godt. Han mente at individets største oppgave ikke er å bli likt. Den største oppgaven er å bli det man egentlig er. Men dette er vanskeligere enn det høres ut. For samfunnet belønner ofte tilpasning, ikke individualitet. Det belønner komfort, ikke sannhet. Det belønner konformitet, ikke selvstendig tenkning. Derfor føler mange mennesker seg fanget mellom to behov. Behovet for tilhørighet og behovet for autentisitet. Problemet oppstår når man ofrer autentisiteten for å oppnå tilhørighet. For da mister man kanskje avvisning, men man mister også seg selv. Og innerst inne vet man det. Man føler det, selv om man ikke kan forklare det. Kanskje er dette grunnen til at enkelte mennesker aldri føler seg helt hjemme i verden. Ikke fordi det er noe galt med dem, men fordi de er i ferd med å våkne til en dypere forståelse av hvem de er. En forståelse som ikke passer inn i gamle mønstre, ikke passer inn i gamle relasjoner, ikke passer inn i gamle forventninger. Og dette kan være ensomt, men det kan også være begynnelsen på noe viktig. For det finnes noe de fleste aldri oppdager. Noe som forandrer måten man ser både seg selv og andre på. En innsikt som gjør at behovet for konstant bekreftelse gradvis mister sin makt. Og når vi fortsetter, skal vi utforske hvorfor de sterkeste menneskene ofte går gjennom perioder med dyp ensomhet, og hvorfor denne ensomheten kanskje ikke er et tegn på at noe er galt, men et tegn på transformasjon. Det er et øyeblikk i mange menneskers liv som føles både smertefullt og frigjørende. Et øyeblikk hvor de innser at de kanskje aldri kommer til å bli fullt ut forstått av alle. I begynnelsen virker denne tanken trist, nesten urettferdig. For hvem ønsker vel ikke å bli sett? Hvem ønsker ikke å føle at noen virkelig forstår hva som foregår på innsiden? Men etter hvert oppdager man noe overraskende. Behovet for å bli forstått av alle var kanskje selve kilden til lidelsen. For hele livet har mange mennesker båret på en usynlig byrde. De har forsøkt å forklare seg, forsvare seg, rettferdiggjøre seg, bevise sin verdi. Som om deres eksistens måtte godkjennes av andre før den kunne være gyldig. Men livet fungerer ikke slik, og jo tidligere man innser dette, desto friere blir man. De sterkeste menneskene er ikke nødvendigvis de som blir beundret av alle. De er ikke de som får mest applaus. De er ikke de som alltid passer inn. Ofte er det tvert imot. Mange av de mest bemerkelsesverdige menneskene i historien opplevde lange perioder med ensomhet, misforståelser, kritikk, avvisning. Ikke fordi de manglet verdi, men fordi de så verden på en annen måte. De tenkte annerledes. De stilte spørsmål ved ting andre tok for gitt. Og mennesker reagerer ofte med motstand når de møter noe som utfordrer deres etablerte virkelighet. Dette gjelder også i ditt liv. Kanskje har du mistet venner etter at du begynte å vokse. Kanskje har relasjoner forandret seg. Kanskje har mennesker trukket seg unna uten at du helt forstår hvorfor. Det er lett å tolke dette som et nederlag. Men noen ganger er det et tegn på utvikling. For vekst skaper avstand til det som ikke lenger passer. Og dette er ikke alltid behagelig. Når et tre vokser, sprenger røttene seg gjennom jorden. Når et menneske vokser, utfordres gamle identiteter, gamle relasjoner, gamle forventninger. Det er derfor transformasjon ofte føles ensom. Ikke fordi du går feil vei, men fordi du beveger deg bort fra det kjente. Jung mente at individuasjon, prosessen med å bli den man virkelig er en av de viktigste oppgavene i et menneskes liv. Men han advarte også om at denne reisen sjelden er enkel. For å bli deg selv må du være villig til å miste versjoner av deg selv. Du må være villig til å forlate maske. Du må være villig til å møte sider av deg selv som tidligere har vært skjult. Og viktigst av alt, du må være villig til å akseptere at ikke alle vil forstå reisen din.
Dette betyr ikke at du skal isolere deg. Det betyr ikke at du skal slutte å bry deg om mennesker. Det betyr bare at du ikke lenger gjør deres forståelse til et krav for din egen fred. For det finnes en enorm forskjell mellom å være alene og å være fri. Mange mennesker er omgitt av folk og føler seg fanget. Andre går gjennom perioder med ensomhet og oppdager en frihet de aldri tidligere har kjent. Fordi de ikke lenger er avhengige av konstant bekreftelse. De trenger ikke at alle er enige. De trenger ikke at alle liker dem. De trenger ikke at alle forstår dem. Og i det øyeblikket skjer noe bemerkelsesverdig. De begynner å forstå seg selv. Og når det skjer, mister mange av verdens dommer sin makt. For den dypeste formen for trygghet kommer ikke fra andres aksept. Den kommer fra selvinnsikt. Fra vissheten om hvem du er. Fra motet til å leve i samsvar med det. Kanskje er dette den virkelige grunnen til at de fleste aldri forstår deg. Ikke fordi det er noe galt med deg. Ikke fordi du er vanskelig å elske. Ikke fordi du er ment til å være alene. Men fordi hvert menneske ser verden gjennom sitt eget begrensede perspektiv. Og noen deler av din reise kan bare oppleves av deg. Noen sannheter må oppdages alene. Noen innsikter kan ikke forklares. De må leves. Så neste gang du føler at ingen virkelig forstår deg, husk dette. Målet med livet er ikke å bli forstått av alle. Målet er å forstå deg selv så dypt at andres misforståelser ikke lenger definerer din verdi. For når du først oppdager hvem du virkelig er, skjer noe bemerkelsesverdig. Du slutter å jage aksept. Du slutter å frykte avvisning. Du slutter å leve gjennom andres øyne. Og for første gang begynner du å leve gjennom dine egne. Hvis denne refleksjonen traff deg på et personlig nivå, fortell gjerne i kommentarfeltet hvilken del som berørte deg mest. Og hvis du ønsker flere videoer om psykologi, filosofi og de tidløse innsiktene fra Carl Jung, Nietzsche og Schopenhauer, kan du abonnere på kanalen. For noen ganger er det nettopp gjennom disse samtalene vi oppdager at vi aldri var så alene som vi trodde.